lyssna bort mittlagringen. Vi ska sova i farten. Kerstin Karlsson, kom vi höra mig runt det. Och här skriver vi så får vi en föran i går. Treplassen av vår bil, den kommer opp her nå, passer i 200. Nå har vi lykkelig en kåre, en kjempesann og styr. Da er Gjetil Løsby i dag, foran David Olli. Lista hele. Nå kommer Borger, nå har han tatt tatt sin, og så er det medlemmer igjen som raser sammen. Da blir det en styrning på Jensen. Og da får kjøre den ut til denne, og så kommer den ut her. Ja da, ser du som ikke går det endelig etter hefte. Og så kommer Kai-Ove Berg på innsida nå. Så er det litt som er ikke minst der, så står det vårt foran Kai-Ove Berg. Da står, og det er Ove Berg i Kramere, så er det ikke minst der. Da er det ingen som skal oppføre de fire andre. Da får vi ta inn på tatt her, så er det ingen velger å gå inn heller der. Og det gir det vel muligens til Kai-Ove Berg først. Nei, alle bremser seg inn på rekka, så går Kramere rett frem i vågen. Så der er det stopp på Kramere. Nå er rett fremme midtturen i svingen her, og da er Mariotten som går inn i andre tidsbordet. Og Mariotten, han kjører innom alle jorda da som finnes han, og holder på å åpne ut av bana.
foran Henrik Brunnes, og Pedersen bommer i svingen og går rett ut, og da går hit til Henrik Brunnes, foran Jon Brunnesen og Marlene Osvendbecker. Tiden går i alternativet, nå har han fått korten til å gå inn opp på Jonvallen. Og der kommer du vel ikke ut på? Jo, du kom da inn på forvis. Perfekt, og hjulet inn, da var bilen din trøm. Kjell står den inn da, 21 poeng. Da går Egil Trupp på innerste Arlestad, og så hekter dem. Så får Brindalen løs, og så rykker Arlestad. Da får Skjær vekk den andreplassen, og Byrvann den tredje. Arlestad fjerde. Flyjager kommer opp over kuren og passer inn 200. Nå har Flyjager treffer ut på veien da. Vansø kommer til for vinden der! Kommer du ut av kåren din, Milvånd, har du gjøvelig? Ja, da, det gjør du så vidt der!
har heter Arne Nilsen fra Mapp. Foran Lars-Erik Ofstad, NRK Hamar. Roger Johansen, NRK Ørskog-Helland. Edvin Hefte, NRK Gol. Ole Kristian Ofstad, NRK Hamar. Og Asbjørn Hermansen, NRK.